da er vi på vei ut og fiske spisshala kutling. Så fin dag, null MS. Bønnene og jofel kommer. Det blir bra. Er ni klare? Ja! Jau! Oi, jau! Jau, har vi trua, gutta? Nå er trua, ja. Ja, nå skal vi inn i Døvika. Nei, hysj, det var det vi ikke skulle si det. Nei. Feil. Vinterfjorden. Ja. Og de. Ja, 20 mil nord for bøyene der. Vi har begynt å fiske, og nå har vi fått knurr, torsk, sandflyndre. Alle targets. Alle har storebror fått. Han er ekspert på det vi ikke skal ha. Så nå bruker vi også påsken til å reise langt inn i en fjord for å fiske en fisk som er kanskje 10 gram. Hvis det er flaks. Ja, men ikke gytetiden, så gjerne vi dunker 11. Kanskje vi pusher 11, ja. De folk som bor her inne i Seljordsfjorden, de kom til å høre brøle. Kommer tungevaren. Nei! Jo! Hvor mange tungevarer skal du ha? Nei, som sier tungevar. Mye nei. Check it out. Korrekt kroka igjen. Det hadde jeg litt troen. Ja, men det har litt gå på sånne... Jeg kjente bare det var litt tyngre, og så... Hadde vi holdt på i 19 timer, og du kunne kjenne da jeg troen min. Nei, det er jo bare en ting å gjøre, det er bare nøtte på, dra ut, dra inn, dra opp. Og de. Men har du ikke bare kjekt? Det har du litt blikt også. Ja, noen går i rusbrus, og... Far ikke, oi. Det der. Oh. Nå henger det noe fryktelig glide på. Og der ble han tunge. Nå må han greie å sette støkken og tegne øyne her borte. Der er det et hus. Hvem sitt hus er dette? Og er de inne, eller er de ute? De fleste kutlingartene i Norge lever i fjæra, og er forholdsvis lette å få på krok. Den spisshala kutlingen derimot, den lever dypere, som her på denne sandsletta på 24 meters dyp, innerst i en fjord i Rogaland. Her graver de høl som de lever i, og de kommer bare ut på matjakt. Den er sjelden, og er egentlig en drømmefisk for oss litt spesielle artsfiskere. Vi bruker små kroker med en liten rekebit, presentert på bånd. Det er om å gjøre å ikke tiltrekke seg oppmerksomhet fra andre arter, sånn som flyndrer, knurr og torsk. Ser du småvaren? Eller tungevar? Eventuelt er det bare synsbedrag? Det var undervannsfotograf Rudolf Svensen som først oppdaget denne kolonien her. Og noen år senere var han den første i Norge som fikk den på målrettet fiske. Som dere ser er det 100 Ja, tusenvis av sånne høl. Og vi vet at mange av dem er kutlinghøl. Jeg tror vi er på rett plass i det minste. Og så kommer det alltid en torsk å ødelegge moroa.
For å si det på den, det gikk dritt. Det er ikke vits. Det er... Top notch! Det er jævlig vær, ja. Høyt. Man har ikke sett noen napp, altså. Men... jeg tror vi skal sette på det der kartet til Martin at det er sandflundra. Vent da litt. Du ser jo ikke en god tørskot, og det tror jeg faktisk jeg kunne gjort her. Vi skulle ikke få gå på to ganger. Vi skulle ikke gå på to ganger. Det er i hvert fall et jævla dårlig snitt på dem. Det skal de ha. Vi har fått ordna musikkanlegget til Ørben. Vi har... Det er bra køtsing. Vi har fått filmet bånden. Vi har fått bekreftet at det finnes hårder her. Og vi er jo glad i hverandre. Ja. Piss meg i øra. Moder! Jeg elsker deg! Bergen! Vi slutter på 35. Oh yeah.